Eskild, intro. Love it. Hjertelig velkommen til OP. Dette laget som gjør oss, troppe 1-3. Filmeren, det er helt klart. Steller opp I rekker, altså ser litt OP ut. Ja. Yes. Intro, Eskild. Sett dere på linja, gutta. Ja. Jeg klarer ikke å se på. Må ha I stigende. Jeg skal filme dere, bare stå her. Jeg skulle intro. Nei, vi tar dette på. Nei, men nå det så fint. Før jeg var intro, jeg skulle vel ikke. Han vil ikke intro? Nei. Hva skal jeg si da? Spesielt du vil ha med? Nei, bare kjør på. Hei, velkommen til OP Borderline. Bekkestan. Ja, jeg fortsatt. Da skal vi ta det. It's over now. Nå det opphold. Nå det opphold. Pappa, tar vi 2 sekunder her? To. Da har vi hatt et par timer med... Boys, jeg må ha 4 tøyskudd. Jeg bytter kule. Da har vi hatt et par timer med HQ Defense. Sendt ut Bravo-team på oppdrag. Nå skal vi få de ut. Hvor dette her? Det I Indiana 1. Ja. Vi skal også ha med oss kommandør. Hei! Så det litt special opp. Så får vi se hva som skjer. Sett dere inn, boys! Ja, dere kan ta bak, så sitter jeg heller her inne. Nå, hvor skal vi møte dere I går? Vi møter I Aten, den grei. Aten vel rett nede I gruset her, det ikke det? Jeg håper ikke det litt venstre, tror jeg. Nei, det spennende. Da håper vi ikke fort ut av det kjøret her. Så håper ikke det kontakt når vi skal ut nå, da. Må vi gjerne ha parra. Ja, du. Tusen takk. Takk. Men hva skal vi nå, Hvordan det? Jeg tror ikke de gutta har løpt noen gang I hele sitt liv. Ok, ok. Det det Nei, men da går vi. Da går vi. Kjør. Hva så? Det var kjempelig. Go kill them, Dimitri. Nei, oi, oi, herregud! Nå føler jeg pappa trigger-happy. Kan gå først? Ja, jeg jævla trigger-happy. Nå han litt for happy. Nå skal dere ha... Jeg ser en fyr der borte. Vent da. Hvis det? Han blå, han. Han må jo være det. Nei, kødder du? Nei, vent nå. Nei. Det blått, da. Det blått. Blå. Motat. Push off.
Vi har ett skudd, det går fint. Okej, gutta, objektiv. Vi kör search and destroy. Vi ska finna bombkoffert. Är det bara mig? Kofferten är svart. Det ligger lima 1. Har vi pip? Bomben är aktiverad. Ska du hålla in blå knapp 5 sekunder till på pip. Aktivera på nytt med blå knapp 5 sekunder. Vi ska bruka bomben. Vi ska till lima 1. Ja, för jag har inte glömt på Per Fredrik och D F G. Nej, Per Nu vet du. Skulle du bli det? Skal på grensa. Ut, får du åpne? Bak deg. Nei, thank you. Transport om 4 minutter. Eske. Transport kommer. Gi en brief på hva som har skjedd nå, hva vi skal. Nå har vi lokalisert bomba, og så har vi aktivert den. Den skal holdes ut game eller ut dagen. Varer i 3 timer. Ja. Så nå stikker pappa ut og skal møte bil. Vi må ta tilbake territorium som tatt. Sett opp en grense. Yes, sir. De vel 4. Ja. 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 Pappa høyre. Ja. Vi skal legge oss i dekning og vente på forsterkning, gutter. Høyre side av veien, gutta. Høyre side og venstre side. Det er ingen som er her nå. Kalt på den siden kanskje, men ikke rett bak oss. Han gjorde det i stad. I stålerne kan vi bekrefte. Hvis du mottar 3 skudd i været nå av en høyt gass, så er det Adrian. Hørte du de klankene? 3 skudda der. Vi pusher på nå, gutta! På høyre siden i skogen. Tomre har kontakt i hvert fall. Motta til godtatt. Det er bare å skjute kill, gutter! Har vi sendt noen av oss Sondre? Åh, det er så godt ikke bare rade min av sånn her. Jakob! En hundrelapp? På hva da? I noe Intel eller noe. Vi takket jo nei siste gang, vet du. For 200, sa vi nei. Hvor mye penger får for å skynde en av dit? Hæ? Vi har fått olje og kokain, så... Venstre sin! Per Ivar trenger medic, får vi en oppå venstre, over.
Ja, ja. Yeah. Blå! Hvor er... Får vi tatt Per Ivar? Får vi hile han? Ja. Så so, Dimitri, think it's both there and there. Enemy? Yeah. But you know, he's calling for help, so he might be safe. Safety! Ja, får vi resta, eller? Ja. He's saying that it's possible, but... Yeah. I don't like this situation. I think we're good. He's resting. Get down! Copy! Dimitri, are you able to fall back? Hittet du han? Okay, so we hit the sniper there, so if you're staying on this side of Per Ivar, because we're getting shot from there. Just lay on your stomach, man. Passer dere på venstre litt, så passer jeg på rett fram ved veien. Vi prøver å resse Per Ivar på venstre over. Ja! Yeah. Lader! Det gjør du også! Nei! Dimitri hittet? Fuck. Dimitri på venstre er ute, over. Da var jeg feilinformert, sorry, over. Fall back, fall back. Yeah.
Ja. Ja, fin. Ta venstre, gutta. Er det camp der? Nei, det ikke camp der. Er det? Det noe hvitt der. Sjekk på kartet. Ja. Det var sett, ass. Hvor mange det? Det to. Du, det noe hvitt der. Jeg må sjekke på kartet om det noe camp her. Ikke hvis det ikke var å åpne. Sikker på. Stikk der. Jeg kan ikke stå så synlig. Nei, det skal ikke være noe... Nei, der går vi. Ja. Det deathfrags der. Kanskje hvis du går nå, så har vi kanskje... Du, jeg tror de har fobb der. Jeg tror de har fobb der. Derfor vi skal plante. Du skyter. Privert, du skyter. Du, de har fobb der. De står med deathfrags. Trekk meg litt bakover. Ja! Han har en fyr bak seg til høyre, Perivar. Det en medic. Han når ikke. Han tar han nå. Ja! Woo!